Jeg spilte inn den videoen her i går. Jeg var hos øyelegen i går. Det var ikke noe big deal. Satt og snakket i et kvarter, egentlig. Jeg var ganske nedstemt i går, og det er ikke i dag. I dag er en bedre dag. Jeg har sett kjæresten min etter en uke nesten. Greia er at hun, Mathilde, som jeg bor med, jobber på barneskole, og der er det alltid sånn, nå har vi fått en smitta, så må Mathilde være hjemme, og så må jeg være her, og så har hun aldri fått korona. Men jeg har ikke turt å dra kjæresten min hit, og jeg har heller ikke turt å dra til han, i tilfelle jeg har blitt smitta. Men hun tok CPR-test ordentlig, hun tar jo hurtigtester som regel, men CPR er liksom, det er liksom real shit da. Og den var jo negativ, som alle hurtigtestene hun har tatt også tilsier. Men jeg føler meg bedre i dag, har fått sove med kjæresten min og fått snakke med han, og det er veldig godt når jeg ikke helt er her for tiden. Men dere lurer sikkert på hva faen jeg mener med det som står i titelen av denne videoen her. I dag er det lørdag 18. desember, og jeg bor hos øyelegen, som jeg har sagt til dere for 2 dager siden, på torsdag. Jeg har time hos øyelegen om 20 minutter. Snakket han på telefonen med kjæresten min i går, og jeg gruer meg så. Fordi jeg vet at det er mange sykdommer de kan finne gjennom et øye. Så var jeg veldig heldig i går. Det har blitt bedre nå, ser det ut som. Men jeg fikk i tillegg på det andre øyet et sprekt blodkar. Jeg er så redd for at de sier at det er noe farlig. Jeg blir helt hemningsflammet. Og basically så tror øyelegen at mine synsforstyrrelser er psykisk. Altså ikke at jeg tror jeg har synsforstyrrelser. Men som resten av plagene jeg har i kroppen min er grunnet dårlig psykisk helse. Og jeg begynner å bli lei. Jeg begynner å bli lei av at kroppen min er som dette. Han var verdens søteste øyelege når jeg kom dit. Så måtte jeg gjennom 4 forskjellige greier. Jeg tok masse bilder av øynene. Fikk jeg øyelapp, og så skulle jeg se inn en sånn her maskin. Og så skulle jeg klikke hver gang jeg så et sånt lysblink. Og alt sånt her. Og så fikk jeg med meg en sånn lang kvittering som jeg skulle gi til øyelegen når jeg ankom. Det var ingenting. Jeg fant ingenting på øynene mine. Og jeg bare, men det er jo noe der. Jeg ser, jeg vet jo det selv. Litt sånn. Og så begynner han å stille spørsmål angående øyemigrene. Og det her er jo noe jeg har hatt 2-3 ganger tidligere. Jeg fikk det for første gangen i 2018. Øyemigrene, google litt raskt. Jeg orker ikke å forklare. Og så sier jeg sånn, ja, men det er liksom litt som øyemigrene. Bortsett fra at øyemigrene har jo bare vært i noen timer. Og så får jeg litt vondt i hodet etterpå, og så er det over. Og det pleier alltid å komme på denne tiden av året. Men det her har vært i 14 uker. Nei, 14 uker, ja. Oh, thank God! 14 dager har det vært med. Han bare, ja, men det kan sitte så lenge. Og så kom vi inn på psyken min, og jeg fortalte at ja, jeg sliter jo med litt sånn sånn og sånn. Da er det nok derfor at du stresser mye, og at du ikke klarer å slappe av. Så legg fra deg jobb i jula, og slapp av. Og han er jo ikke psykologen min, så jeg klarte ikke. Fortsette liksom, ja, men jeg klarer ikke å slappe av. Hva skal jeg gjøre for å slappe av? Han er øyelege. Han vet ikke han heller. Men så begynte han å dra opp dette med at, ja, jeg har jo 3 døtre da på din alder, og jeg ser jo hvordan de kler seg, og det er jo viktig for de å se bra ut, og alle kler seg likt, og vi vil ikke skille oss ut, og jeg tenkte bare, og så gjorde jeg det da. Gjorde jeg sånn her, med håret sånn. Jeg har jo liksom, og så skal jeg til å si lilla hår, men han bare avbrett hele tiden. Ja, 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 samme om du har kort hår, eller langt hår, eller liksom, alle vil bare se like ut. Det var jatta med. Bare, ok. Synet mitt er ikke bra lenger, altså, det har ikke blitt bedre. Og jeg synes det er vanskelig, fordi at jeg føler jo at jeg ikke gjør annet enn å slappe av. Jeg hviler kroppen ofte. Men jeg hviler kanskje ikke hodet så ofte. Men jeg aner ikke hvordan jeg slapper av i hodet. Jeg aner ikke. Ikke komme sånn, har du prøvd yoga? Har du prøvd noe? Nei. Ja, jeg har prøvd. Jeg har prøvd alt. Og det er jo det, altså sånn, hadde jeg bare kunnet prøve yoga, hadde jeg ikke hatt en ADHD-diagnose. Det er ikke sånn, det er ikke så enkelt. Det er ikke så enkelt i det hele tatt. Men om 5 dager så skal jeg på utredning. Jeg kommer til å vlogge, i hvert fall da. Så vi kommer i hvert fall til å ses da. Og så tar jeg opp kamera når jeg føler for det. Men jeg tror at jeg egentlig ikke burde gjøre det. For det er liksom ikke, altså selve filmingen, det er ikke noe stress for meg i det hele tatt. Det synes jeg er hyggelig. Det er det hyggeligste med hele YouTube.
å sitte og filme. Dette med å prøve å tenke seg frem til hvilke vlogger er det som skal sette. Og det, jeg tror at jeg bare utsetter meg for mer stress enn nødvendig akkurat nå. Og at hjernekapasiteten min er så lav at, akkurat nå. For at jeg har ikke noe overflødig energi igjen. Så jeg har valgt å beslutte at jeg kutter ut vloggmes nå. Og tenker at jeg prøver det. Jeg prøver å sette meg først. Jeg har sjeldent gjort det når det kommer til hele den karrieren her. Jeg har alltid filmet et angstanfall, for eksempel. Jeg har alltid liksom snakket når jeg har vært skikkelig lei meg. Og jeg kommer ikke til å slutte med det. Men jeg tror at nå, for en gang skyld, at jeg setter meg selv foran YouTube, på en måte. Nå høres det ut som en sånn her, det dere kaller for sånn pick me girls. Jeg pleier alltid å være så veldig sånn snill mot dere, men nå er det på tide at jeg er snill med meg selv. Det er ikke noe, ja. Men det er sånn. Jeg vet jeg har et voksen publikum, så skjønner hva jeg mener. Nå skal jeg bare slappe av i helga nå, og spise god mat, prøve å gå litt turer, prøve å se minst mulig på skjermer. Og så får vi bare se. Han sa jo det at hvis ikke øyet mitt er bedre til etter jul, så må jeg få noe henvisning og få tatt CT av hodet. For da kan det være jo, jeg vet ikke, en fucking svulst som presser på en annen synsnerve. Jeg vet ikke, jeg er jo livredd for at det er det, siden det har sittet i så lenge. Vi får ikke ta sorgene på forskudd. Og grunnen til at jeg tror at det er det, eller at det er noe feil, jeg burde egentlig til en nevrolog, en som driver med nerver. Fordi jeg, når jeg gjør sånn her, ja, fikk jeg jo ikke akkurat nå da. Men dere vet, jeg har hatt en periode nå hvor jeg har hatt masse serum og tatt masse ansikt og sånn. Så på venstre sida, når jeg liksom presset litt hardere her, så får jeg sånne lysstjerner, ja. Det er derfor jeg tror det er nevrologisk, og ikke psykisk, egentlig. Men jeg googlet. Man kan faktisk ha migrene i flere uker. Men vi snakkes. Ta vare. Og så snakkes vi bare. Love you.